Gjerne at Hege slutter med en sang som du har lavet, og som vel også melodien. Melodien er lavet av din venn der i Tyskland. Sangen om Hiroshima. Ja. Men jeg har lyst til at du forteller litt om den, og på hvilken måte den er plassert i stykket. Altså, jeg synes det er nok så viktig å si at den er ikke skrevet som chanson, eller som sang, eller som vise i seg selv. Den er skrevet for å stå mellom to scener. Eller, altså det vil si, det er i det stykket som heter, ja, hva heter den nå? Ja, det er i hvert fall et stykke som er skrevet, jeg husker ikke hva det er. Fugleelskeren heter det. Og det som er meningen er at i motsetning til det som foregår, så ser man det menneskelige. Ikke sant? Altså, man har hele... Det er laget en slags parodi, og det er ikke en egentlig parodi, men det er en sann gjengivelse av en rettssak, hvor man spør, dommeren spør hele tiden, hva gjorde japanerne i, ja, hva gjorde de i 1894? Jo, de gjorde det og det. Hva gjorde tyskerne der? Hva gjorde grekerne der? Hva gjorde, og så videre. Og så kommer det til slutt til dette punktet. Hvordan har i det hele tatt menneskeheten behandlet hverandre? Hvordan har vi omgått hverandre? Kan vi i løpet av, kan vi sette oss ned og si at de er onde og de er dårlige, og de har vært nazister, og de har vært ekstravagante kommunister og puttet hverandre i fengsel, og vår herre vet hva? Kan man si at disse menneskene er dårligere enn vi er? Og der er det problemet egentlig reiser seg, for de er jo ikke det. Jeg mener, de er i den grad livet setter oss inn i situasjoner, så har vi ikke så skrekkelig meget å skryte av, ikke sant? Og så kommer sangen om Hiroshima, som da er helt udramatisk i og for seg. Ja, nettopp. Altså, ikke sant, alle sammen blir spurt. Hva gjorde tyskerne der? Hva gjorde grekerne der? Hva gjorde amerikanerne? Hva gjorde engelskmennene der? Og så ser han på en av dem, og så sier han, hva gjorde amerikanerne? Og så går han bort. Han svarer ikke på spørsmålet, og så synger han sangen i stedet. Vi får Hiroshima-sangen. Mm-hmm.